Nelly Bliss, hun er endelig tilbake, og herregud som jeg gleder meg til å vise dere hva jeg har gjort de siste ukene. Til de som følger meg på alle andre sosiale medier enn YouTube har fått med seg at jeg er i gang med Nelly Bliss Hund. Jeg tror jeg nevnte det så vidt i en annen video her på YouTube. Men jeg har mast høl i huet på dere om at denne videoen kommer nå. Da jeg først startet Nelly Bliss Hund tilbake i 2018, så trodde jeg aldri at videoene kom til å gå så bra som det de gjorde. Det var ufattelig mye engasjement og visninger og kommentarer og folk som slang seg på. Det var så gøy. Det endte opp med at jeg lagde 4 videoer til slutt, og måtte avbryte fordi jeg fikk vondt i knærne. Og da mener jeg ikke at jeg bare hadde litt vondt i knærne når jeg trente. Jeg hadde problemer med knærne mine flere måneder etterpå. Og mye av det var grunnen til at jeg hadde trent feil. Jeg har hele livet mitt vært en person som er veldig aktiv, men kutta ut i tenåringsårene da det var dølt å drive med sport. Noe som var kjempeteit. Og det resulterte i at jeg ikke klarte å begynne igjen. Men jeg har alltid likt å være i aktivitet, men jeg har aldri likt å trene. Tilbake i 2018, da jeg startet serien, så var jeg på et helt annet stadie i livet enn hva jeg er nå. Da så var jeg for det første single, og jeg hadde ikke en jobb i en barnehage i tillegg til YouTube, noe jeg har nå, og det har jeg merket har tatt veldig mye tid og energi. Kjæresten min er jo top priority, men jeg merker at jeg måtte skyve han litt til siden for å kunne klare å trene. Jeg vil bare først og fremst si, herregud, dere som jobber en vanlig vakt fra 8-4, eller som har en 8-timers arbeidsøkt, pluss trener i tillegg, jeg bøyer meg søvn for dere, jeg skjønner ikke hvordan dere får det til. For meg har det gått relativt greit, greiere enn det jeg trodde egentlig, og det er fordi at jeg ikke har vært veldig deprimert de siste ukene. Planen for disse videoene nå er at jeg skal følge en som heter Chloe Ting på YouTube. Hun fulgte jeg også tidligere da jeg drev med dette her. Hun er vel verdens største trenings-youtuber eller noe. Hun har i hvert fall ufattelig mye views på videoene sine. Hun har kjempemange program, og sammen med dere så har jeg valgt ut et program. Det programmet har jeg prøvd å følge i 2 uker, det varer i en måned, og så er denne videoen de 2 første ukene, og så kommer neste video om noen uker igjen, hvor jeg også har trent da i 2 uker. Etter de 2 neste ukene er ferdig, så håper jeg på at jeg fremdeles har motivasjon og glede for trening, fordi jeg har veldig lyst til å fortsette med dette, hvertfall frem til sommeren. Jeg vil også si stolt at tights.no er samarbeidspartneren min for denne videoen her. Jeg fikk plukke meg ut en treningssted jeg synes så bra ut, og jeg har prøvd alle sammen gjennom disse ukene, og jeg freaking love dem. Jeg har en kode på nettsiden som varer i en uke, og jeg vil bare si dere at dette er en kode dere ikke vil gå glipp av. Det er den sykeste koden jeg har delt. Koden heter Nelly, og den gir ingen spesiell rabatt, men den gir rabatt utifra hva slags type klær, eller treningsoutfit, eller ja, uteklær, eller sko, eller ting de har jo mat, de har everything. Og alle treningstøyene jeg har, jeg kommer til å linke det innenfor boksen, er fra merket Bumpro. Her så ser vi jo at tightsen koster 4,99 opprinnelig, men med deres kode så koster den 2,88. Men hvis man trykker legg til gavekort eller rabattkode, og skriver Nelly, bruk kode, så koster plutselig tightsen 184 i stedet for 288. Altså, det er helt sykt. Ok, la oss prøve et plagg til. Her for eksempel så har vi en turbukse som egentlig koster 700, men med tightsin-kode så koster den 359. Og hvis vi slenger på min kode der, så koster den 289. Så hvis vi blar nedover her, så ser dere at de har syke tilbud på alle tightsene de har. Og den røde prisen er ikke ideell for deg, fordi hvis du tar på med min kode igjen, så blir det enda mindre enn den røde prisen igjen. Og denne koden funker på hele nettbutikken. Jeg gleder meg i hvert fall enormt mye til å vise dere hva jeg har lært. Men jeg tenker at denne introen her har blitt litt lang. Videoen i seg selv er veldig lang, men dere trenger ikke å se hele videoen på en gang. Men jeg håper virkelig at dere setter pris på det, og at dere gleder dere til del 2. Nå er i hvert fall sesong 2 i gang. Kjør! Oi, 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 jeg er så stiv. Her. Men altså, herregud, hvem er det jeg har blitt? Ja, da har jeg funnet Mac'en, og jeg vil bare si at det blir jo veldig interessant for de her, da. Alle naboene mine som fremover kommer til å se meg drive og trene på det rommet her. Jeg er jo ikke noe komfortabel med treningssenter, og synes at man kan trene like godt bare ved å trene egen trening. Så det jeg skal gjøre, so let's find the program. Det som er med Chloe Ting da, er jo at hun har ekstremt mange treningsprogrammer.
Chloe Ting kommer opp med en gang, vet du. Så her, 22 millioner abonnenter har hun. Chloe Ting, free workout program. Start a free workout program. Og her ser dere hva jeg mener. 2022 weight loss challenge. Movember, Fittober, 2021 2 weeks shred challenge, get fit challenge, summer shred challenge, weight loss challenge, hourglass challenge, flat stomach challenge, get peachy challenge. Så det er rumpeøvelser, ikke sant? Hun har jo everything. Så hvis jeg tenker liksom for eksempel get fit challenge og 30 minutter om dagen. Jeg kommer til å bruke mye lenger enn det, fordi at jeg trenger pauser. Jeg kommer til å sette videoen hennes på pause og drikke masse vann. Drikke masse vann mellom hver øvelse det skal gjøre, fordi det fikk jeg litt sånn refs for sist. Og jeg vil bare si at jeg startet dagen min med en sånn sunn avokado toast fra Joe & The Juice. Og for noen dager siden så bestemte jeg og Mathilde, altså min roommate, vi bestemte oss for at vi skulle bli sunne. Jeg forberedte meg til denne dagen her, så vi kjøpte inn liksom litt smoothies og litt sånn sunne greier. Så jeg har det liggende. Hvis jeg velger for eksempel Get Fit Challenge, så ser man her. Dag 1, warm-up routine er optional, så den har hun på alle dagene når det er optional. Og dag 4, da er det rest day, ikke sant? Så det som er fint her med henne, er at jeg slipper å velge enkelt sånne her type videoer på YouTube. Men hvis jeg går inn på hennes nettside, så har hun på en måte lagt opp det man trenger. Her så står det at det tar 25 minutter per day. Per day, men det gjør det ikke. 30 minutter, 25 minutter... 30 minutter, ja, og så står det jo active rest day. Så det her er jo dager for eksempel hvor jeg jobber i barnehagen. Da er jeg jo aktiv, men jeg trener ikke. Jeg skal bare se hva slags andre type program hun har. Summer shred, hit fat burn, shredded abs, 15 minutter full. Oi. Oi, her er det liksom 4 videoer her. Så det her er litt strengere program, kan man si. Og varer også en måned. Men da lurer jeg faktisk på om jeg skal kjøre det programmet her i stedet og dele den opp i to. Altså 2 uker og 2 uker. Hva tenker du om det? Summer Shred Challenge. Ja, så da skal jeg gjøre 5 videoer som til sammen tar 35 minutter. Ish. Nå har jeg vært klar for det her så veldig lenge at nå vil jeg bare sette i gang. Så er det på med skoene. Ja, nei, da er det jo bare å sette i gang da. Det var så lenge siden jeg har vært aktiv. Men det tok jo bare noen uker, eller en uke sist-ish, før jeg på en måte ble inn i det. Og følte at det var bra. Workout Music Hits 2022. Jeg har glemt hvor varm man blir av det her. Jeg vet at det liksom, det er den kneika her, det er den som er liksom den hardeste. Og så det vanskeligste utover er ikke å gjøre selve treninga, fordi du vet den er hard, men du vet det går over. Men det er å holde den motivasjonen oppe. Men er ikke det treningsstøy fint? Dagen. Når jeg hadde PT så var hun veldig sånn, nei, du kan ikke slappe av for lenge for da stiller du musklene. Kom igjen, Nelly!
sliten. Ja, da kan jeg se progresjonen, hvordan jeg takler denne oppvarmingen om en uke. Sånn som nå, takler jeg ikke bra. Synes det? Åh, jeg var ikke klar for det her, skjønte jeg. Neste video heter 10 minute hit cardio to burn fat. Ligger på en eller annen solseng i Bahamas. Nå føler jeg meg liksom ikke sliten lenger. Jeg er ikke anpusten lenger. Men altså, kroppen min er så svak. Sånn at det er så hardt og vondt. Så nå skal jeg gjøre noen hoppebevegelser, altså. Oh my god. Pulsklokke. Ikke for å regne pulsen min, for det vet jeg er høy. Men bare sånn for å på en måte ha oversikt over hva man forbrenner. Sånne ting da. For de som ikke vet det, så hadde jeg et veldig høyt blodtrykk da jeg var hos legen sist. Så jeg måtte ha en sånn 24 timers måler på meg. Og det resulterte jo i at jeg hadde et veldig høyt blodtrykk, så vi driver og tar masse blodprøver for å finne ut hvorfor. Fordi det ikke er normalt for unge mennesker. Det kan jo blant annet være inaktivitet, så trening hjelper jo mot sånne ting og så videre. Men den testet jo også pulsen min. Og det var så ofte at bare jeg stod og lagde mat, så det er 137 i puls. Å ha puls, høy puls når du har angst og sånn er veldig vanlig, men jeg visste ikke at det var så høyt. Så jeg fikk, mildt sagt, et veldig stort sjokk. Jeg har lyst på en pulsklokke. Jeg må bare finne ut av hvor de selger bra pulsklokker. Ok. Så det er to igjen. Shredded abs er av mageøvelser. Det liker jeg. Selv om det er tungt, så er mageøvelse min favoritt. Og neste er 15 minutter full body. Og så er det cool down og relax og sånn tøy ut og sånn. Det er fint. Da kan jeg sette på litt blodpåser. Ok, kjør! Øvelse som om jeg er Shrek. Jeg vet ikke om dere ser det, men det er en svettetår. Jeg er så rød.
er 10 min abs workout ferdig. Og vi skal begi oss på den siste, som er full body. Ripp. Vil jeg bare slippe ut magen. Slippe ut magen. Det var kanskje 2 øvelser igjen. Jeg klarer ikke mer. Og nå har jeg liksom prøvd å trene, selv om jeg ikke får til å liksom gå helt ut i øvelsen og sånn. Så prøver jeg å pushe i hvert fall litt, fordi at litt er bedre enn ingenting. Men nå er kroppen min så mørbanka, jeg orker. Men jeg er veldig stolt av meg selv. Jeg kjenner ikke at jeg gleder meg noe spesielt i morgen, det vet jeg ikke. Men jeg gleder meg til å få det her inn som en rutine. Så nå skal jeg ta meg skoene. Oi, oi, oi. Og så skal jeg rulle sammen den her. Sånn. Sett den i hjørnet av rommet, så er den klar til i morgen. Jeg trodde ikke jeg klarte å fullføre så mye som det jeg gjorde. Så nå så tenkte jeg at jeg skulle lage meg en smoothie. Og det er det som er så deilig med å trene, for det snakket jeg med Mathilde om i går også, Mathilde og en til venninne, at når du trener så får du liksom gratis med på kjøpet denne motivasjonen til å spise sunt. Og nå er jeg så kald, fordi jeg svetter, så nå skal jeg gå og ta meg en velfortjent dusj. Nå har jeg laget meg litt middag. Det ble den berømte TikTok-pastaen. Jeg fikk det ikke helt til, men her er det i hvert fall litt avokado, selv om det ikke ser sånn ut. Og så grønnsaker selvfølgelig, og så ris med sriracha, mayonnaise og sojasaus og laks. Så får vi håpe det smaker, og så sitter jeg også og ser på blinketeven her. 90 days, fiancé, som vanlig. Peace out! Oi, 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 jeg er så stiv. Rumpeballene mine. Jeg snakket med Camilla på FaceTime i sånn 3 timer i går, og hun bare, jeg elsker å være stiv. Det står ikke akkurat sånn trender, men jeg elsker. Jeg elsker å være stiv. Nei. Samme det vel. Jeg har et møte på Nydalen med Egmont klokka 1. Før det så må jeg innom legekontoret mitt, for jeg må hente noen papirer. Og så sier jeg ferdig på Egmont klokka 2:30, altså jeg er hjemme 3. Og så må jeg handle og sminke meg, fordi jeg skal ha sånn matnyheter-video sammen med Camilla. Så hun kommer sånn 5-6 tiden. Og så kommer hun til å bli værende her i noen timer, så jeg får ikke trent før i kveld. Jeg skulle ikke ha sovet så lenge i dag, da kunne jeg jo trent. Jeg skal ta noen prøver, på grunn av liksom blodtrykket mitt og sånn, så skal jeg ta noen prøver selv. Og da kunne man ikke trene en time før man skulle ta. Ok. Ja, samme det. Hva skal jeg spise da? Vi ser hva jeg har, aner ikke. Oi, oi, oi. Herregud, rumpa mi. Med lårene. Fy faen. Den er sur fordi jeg har hatt ananasjus og bringebær oppi. Den ser jo ikke noe god ut. Den smaker veldig syrlig. Asj, det ser jo ut som gjørme. Altså, jeg er så dårlig på å spise. Nå har jeg akkurat kommet hjem fra møtet, og her står smoothien fra Esta. Den har jo blitt helt, den har skilt seg helt. Klokka er i hvert fall nå 3:15, og det her er liksom det eneste jeg har fått til meg. Det er jo ikke bra. Og etter møtet så var jeg også på butikken, fordi at jeg og Camilla skal filme matnyheter i dag. Og det er jo ikke sunne matnyheter jeg har valgt ut. Så det er veldig mye
chips og sånn, men jeg tenker at det er jo, jeg kan jo ikke, altså, jeg skal jo ikke spise alt dette her. Fordi at jeg har ikke helt klart å bestemme meg, fordi at sist jeg liksom, da jeg trente så mye, så hadde jeg sånn en cheat, eller to cheat dayer i uka. Jeg tenker at jeg skal ha en cheat day når det kommer til liksom veldig usunne måltider, sånn mekkeren og sånn for eksempel. Og ta en neve chips på en tirsdagskveld. Nå driver ikke jeg skal finne opp sånne der, ja, men det er jo fint med balanse, men det er jo det. Man klarer seg jo veldig fint uten potetgull, men det skader, gjør ikke noe, det er ikke noe farlig å på en måte ta seg ned av chips på en tirsdag kveld. Så her er frokosten, 3 knekkebrød med ost, Philadelphia og litt agurk og paprika, og så litt agurk og paprika som snacks, en gulrot, yoghurt. I dag så er det dag 3. Jeg endte opp med å ikke gjøre treningsøvelsen i går, rett og slett fordi jeg ikke hadde tid. Rett etter jeg kom hjem i går, så drev jeg jo og tok bilder og alt sånn her av det matvaregreiene som jeg og Camilla skulle ha til den videoen, og så lagde jeg meg de 3 knekkebrødene. Og så kom jo Camilla rett etter det, og vi filmet jo til sånn 8:30. Og så skulle jeg sove hos kjæresten min, fordi han skulle kjøre meg på sykehuset, og han kom 9:30. Så jeg rakk ikke å trene, så jeg skal prøve på det i dag. Jeg har akkurat vært på jobb i barnehage, så klokka er sånn 4:30. Jeg driver og lager meg mat, som for øvrig er sunn. Wok med kylling. Men jeg tenkte på noe på vei hjem i sted, og det er jo det at hvis jeg skal liksom trene og holde motivasjonen oppe, så kan jeg ikke drive og pushe meg når jeg selv kjenner at jeg ikke har tid eller motivasjon i kroppen. Planen er å følge hennes plan, men jeg hadde ikke tid i går. I dag, ja, som sagt, klokka er sånn 4:45. Jeg må spise, så jeg er ferdig å spise 6:30. Så skal jeg få ut en video i kveld, eller prøve hvertfall, fordi jeg skal jobbe igjen i morgen, så da kommer jeg hjem like sent. På fredag skal jeg til psykolog, og da pleier jeg å bli utslitt hele dagen, så vi får se hvordan det opplegget her går. Men det jeg fortsetter med er at jeg spiser sunt, jeg drikker vann til hvert måltid. Nå koker vann her, så nå må jeg ha opp i the noodles. Har dere smakt de nudlene her? De er så gode. Se det her da, vann. Oh yes! Og nøyen til deg, da, selvfølgelig. Ja, da ble det trening. Kjenner veldig på meg selv at jeg ikke kommer til å klare å trene noe bra i dag. Men jeg har vært veldig på av om jeg skal trene i dag eller ikke. Og så snakket jeg med kjæresten min i sted, og så sa jeg sånn, åh, det liksom er så dårlig på å liksom ha den motivasjonen. Han bare, ja, men sånn er det jo starten. Så sa jeg, men det var ikke sånn sist da jeg trente. Og da hadde jeg heller ikke kjæreste, og jeg hadde heller ikke jobb i barnehage. Så jeg hadde mye mer tid. I dag, dere skulle sette meg på jobb. Jeg var sånn, og så var det sånn at jeg skulle sette meg på gulvet når jeg skulle leke eller snakke med barna eller noe, så måtte jeg liksom bare kommer snart! Kommer snart! Det var krise! Så, this is the other set. Dette er en av mine favoritter, fordi den er så nice her. Jeg har ikke sovet etter jobb i dag. Ikke, jeg har slappet av, men det gjør jeg jo alltid. Slappet av! Jeg skulle til å si så hvorfor har jeg så mye energi nå, men det er jo sikkert at jeg får den. Jeg er bare ikke vant til at den gir meg så mye energi for tiden, fordi ja, sover mye. Ok! Ok! Jeg har bare 2 videoer i dag. Egentlig 4, men det er varme opp og cool down, relax. Vi gjør litt warm up, ikke hele greia, fordi fy faen, nei takk. Og litt musikk på høyttaleren da, selvfølgelig. Klokka 10:30, men det er fremdeles lov til å bråke. Så jeg tenker at vi gjør det! Kutter vi 56% inn i oppvarmingen og kjører første video. Dette blir tungt, tror jeg.
som jeg må fullføre, men jeg skal på jobb i morgen. Klokka er 11 nå, og jeg skal ikke ha vært i skikkelig fysisk aktivitet før jeg tar den her spyttprøven som jeg nevner, som jeg skal gjøre både i dag og i morgen. Men jeg er forhåpentligvis sterkere tilbake i morgen. Da har jeg ingen video jeg skal redigere. Da er det bare liksom hjem etter barnehagen, lage middag, slappe av en time og så trene. Så da er det liksom litt tidligere på dagen. I morgen så tror jeg det er 4 videoer jeg må gjøre, så... Jeg må jo ha kveldsmat, men jeg er ikke sulten. Å fy faen, vet du hva? I går så hadde jeg og Camilla testet maten etter. Så kjøpte vi sånn, eller jeg kjøpte sånn Oreo-kjeks. Ikke vanlige, men sånn fra Freya, som er sånn fyldig med krem inni. Vi delte jo på en halv sånn hver i går. Jeg spiste resten etter middagen i dag. Jeg hadde så søtsug. Det var kanskje 5 eller 6 sånne tjukke cookies. Jeg bare... What the fuck? Jeg må ikke være der, jeg må ikke være så streng med meg selv, hvis jeg, eller så kommer det ikke til å gå. Det er bare så vanskelig. Ugh. Nå så er planen å trene. Jeg har sittet og jobbet frem til nå med en video som jeg har fått publisert. Klokka er sånn 7, og kjæresten min bare, rekker du å bli ferdig med det og dusje og sånn til Voice Binner? The Voice, siden det er fredag. Nei. Jeg gruer meg, fordi det er 4 videoer jeg skal gjøre i dag. 4 treningsvideoer. Jeg skal jo på en måte presse meg selv, samtidig som at jeg ikke må miste motivasjonen. Og hvis jeg ikke skal miste motivasjonen, så kan jeg ikke dra det så langt at... Jeg begynner å grue meg til trening. Det skal være gøy å trene, men det er ikke gøy! Så ja, det er vel bare å begynne da. I dag så tenkte jeg skulle gå for et annet treningssett igjen. Ta-da! Wow! Den var så enkel å ha på. Jeg har en sånn der hat-greie mot sånne her topper, fordi at de er så trange å få på seg. Men den her, den er skikkelig ås, men den sitter fremdeles liksom veldig godt. Og fargen her, wow. Damn! Og mønstret her nede også. Herregud, så fint. Veldig søte sokker med glitter på. Åh, jeg har så lite lyst. Og så tenker jeg at vi gjør sånn, eller at jeg gjør sånn som sist. At jeg bare tar litt av oppvarmingen og ikke hele. Det er jo egentlig dag 5, men jeg er på dag 3. Så jeg kjører litt det tempoet jeg selv vil, faktisk. Jeg tror det blir bedre når jeg liksom ikke jobber så mye i barnehagen og sånn. Videre fra oppvarmingen og videre til første video. Åh, booty! Hourglass side booty. Altså, herregud. Jeg blir tegn her. Jeg får så vondt i knærne. Jeg
har jo faktisk bånd. Og det står for more resistance. Så kan du bruke resistance band. Hvor har hun de båndene da? Nå vet du, blir det saker. Aldri brukt båndene i hele mitt liv. Men, hvordan gjør man da? Ja, ja, da får man bare gjøre vondt da. Den bretter seg jo også. Så jeg får det til. Kneøvelsene, jeg får så vondt i knærne. Så jeg hopper videre til neste video. Jeg var på 63% da. High intensity training. Ja, her må jeg sikkert stå. Dere vil ha trener og klage på at jeg kanskje må stå. Siste video, som er shredded abs. Åh, fy faen, jeg er så sliten. Oi, musikk. Det var bare et par øvelser igjen. Jeg orker ikke. Men hver dag jeg trener er en seier for meg, fordi jeg har... Det er liksom greit når jeg først starter, fordi da går tiden så fort. Så det er bedre å bare hoppe ut i det, i stedet for å på en måte bare ligge i senga og tenke at jeg skal gjøre det snart, jeg skal gjøre det snart, jeg skal gjøre det snart. Jeg hadde ikke noe lyst i sted, men jeg bare tok opp kamera og begynte å snakke, og da var det sånn greit, men da begynte jeg å få litt motivasjon. Nå skal jeg begynne å trene. Og jeg vet liksom hvor deilig det er når jeg er ferdig, og hvor stolt jeg er når jeg er ferdig. Så det er liksom det som gir meg et lite spark. Det som er problemet nå er at klokka er straks 8. Kjæresten min er her om kanskje en time. Det er fredag, som jeg sier i sted, og jeg vil samtidig ikke spise sunt. Men det jeg kan gjøre er jo at vi kan lage hjemmelaget pizza, og så kan jeg ha grønnsaken ved siden av, i en skål. Men altså, herregud, hvem er det jeg har blitt? Har du lyst til å spise hjemmelaget pizza? Ja. Yes, da blir hjemmelaget pizza! Jeg er gjennomsvett! Ai, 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 nå er jeg kald fordi jeg tok opp vinduet da. Og svetten blir kald. Brr. Da har vi fått laget oss pizza, og jeg tenker at det er greit, for jeg har spist veldig bra hele uka, så da kan jeg kose meg med pizza. Balance is the key. Balance is the key? Ja. Yeah. Også cola uten sukker. Jeg drikker jo egentlig alltid vann når jeg skal spise mat, men jeg tenker siden det er fredag, så må jeg få lov å kose meg. Også The Voice. Veldig gøy, veldig gøy. Det som irriterer meg er at jeg har vært så motivert for denne treningen så lenge, og så klarer jeg så lite. Men i dag så er det tirsdag, og jeg har ikke trent siden torsdag. Og hvorfor har jeg ikke det? Fordi jeg ikke er strukturert, eller jeg er ikke strukturert, men jeg prioriterer det ikke.
Fordi helgen så vil jeg være med kjæresten min. Og det en prioritering, fordi da kan vi sove lenge sammen. På lørdag så drakk jeg. På søndag var jeg dårlig, men jeg gikk tur. I går, hva gjorde jeg i går? Altså, den korttidshukommelsen min så dårlig. Jo, jeg spilte en video med Lars og Isabel. Og jeg var jo ultratrøtt når jeg kom hjem etter det. Men ja, jeg har spist bra. Jeg drikker fremdeles vann til hvert måltid. Men jeg har lagd meg eggerørefrokost. Jeg har lagd meg andre gode middager, sunne middager. Så jeg føler på en måte at den, altså kostholdet, det det som går bra. Det den treningen jeg synes vanskelig. Å opprettholde interessen rundt. Mathilde har lagt seg. Klokka 11 på kvelden. Jeg har egentlig jobb i barnehagen i morgen. Men jeg tenker at jeg kommer til å bli så lei meg hvis jeg bare ikke trener. Eller hvis jeg ikke prøver i hvert fall. Ok, så dagens treningssett det fineste treningssettet jeg noensinne har på meg, tror jeg. Ok, vi på bare begynner med å bare bli ferdig med dette. It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I got my hands on your body, so tell me what you want me to do. I can be good or be naughty. I dusjen, og så ses vi igjen i morgen, for i morgen, da skal jeg gjøre alt. Hei dere! Det dag 6 i dag, og for å være ærlig, så trodde jeg ikke at jeg kom til å trene i dag. I går var jeg så sliten jeg kom hjem fra jobb, at fy! Men i dag så skulle jeg egentlig til legen, men så ble ikke den timen noe av, så jeg har bare vært hjemme i hele dag og bare dyrket min egen depresjon og så vidt spist, ikke sant, og bare sovet og sovet. Klokka 7, og det eneste jeg har gjort i dag å spise faktisk eggfrokost med broccoli og cottage cheese og en yoghurt. Det spiste jeg for sånn 5 timer siden. Jeg skal lage meg en delicious middag etterpå, men jeg har virkelig ikke vært i slag i dag, og det er ikke noe sånn der, gidder jeg trene, gidder jeg ikke å trene. Men i dag jeg virkelig nedstemt. Det så vidt at jeg gidder å gå på do, og jeg har liksom sovet 12 timer i natt, og så sover jeg jo igjen etter jeg hadde spist frokost, og da var klokka 2. Og så sovna jeg, og så sovna jeg til 3:30, og så våkna jeg, og så bare, nei, jeg er fremdeles drittrøtt. Og så var klokka 5:30 når jeg våkna, og så sa jeg på klokka, og så bare, 6. Jeg er fremdeles drittrøtt, og så våkna jeg for sånn en halvtime siden, og tenkte sånn, Så planen i dag var egentlig ikke å trene, men jeg vil gjøre dette. Jeg har lyst til å hoppe inn i treningstøy, og jeg vet at når jeg gjør det, så får jeg liksom litt sånn confident boost. Jeg fikk ikke det helt tatt. Jeg har lyst til å ha på meg en hettegenser og et krølle under dyna. Jeg ser på schedulen her til clothing at det booty day. Det tre videoer. Booty, 10 minutes, booty workout og grow booty, not legs. Ok. We gon' break up, then we make up. Act like we're gonna be friends. There's a fire, take me higher. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again. We gon' break up, then we make up. Act like we're gonna be friends. There's a fire, take me higher. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again, again.
at det er liksom de samme om igjen. Og jeg synes de er dritkjedelige. Og jeg får så vondt i knærne. Eneste du skal gjøre er å stå på et eller annet kne og gjøre et eller annet sånt her med beina. Jeg gidder ikke, jeg blir irritert. Jeg kan finne på noen bedre øvelser, liksom. Faen. Da har jeg fått dusja, og da er det på tide å finne litt middag. Jeg sa jeg skulle lage diggmiddag, men jeg tror faktisk det blir restemiddagen fra i går. Som er nudler, eller som er wok da, basically. Med biff, wokgrønnsaker, nudler. Jeg tror jeg skal lage litt mer nudler, for det er ikke så mye igjen. Ny dag, nye muligheter. Jeg skal til bursdag til Camilla i kveld. Jeg har bestemt meg for at ikke jeg gidder styrketrening i det rommet mitt, men at jeg heller tar en løpetur. Det er hyggelig. Så får jeg også prøvd ut turbuksene som jeg bestilte fra Tights.no, som er altså så fine. Så behagelige. Det er så mye stretch i de buksene her. Helt fantastisk. Her er Skamskolen. Artenissen. Guri, så fint det er. Jeg satt meg litt her, ved søppelkassa. Og det tok meg cirka en halvtime å gå slash jogge hit. Hvorfor kan ikke jeg begynne å bare gjøre det liksom ofte? Jeg er jo mest fan av å jogge i skogen og ikke jogge på asfalt sånn, der det er skikkelig mange folk og sånn. Men det er liksom ikke skogen i nærheten av der jeg bor. Men se her da. Og plutselig her så dukker opp en liten kro. Neimen, gud i land. Hva slags sydenlandskap er det plutselig kommet til her? What is this? Det var så digg å ta meg en dusj. Nå så tenkte jeg at jeg bare skulle lage meg litt mat. Jeg spiste en ganske fin frokost i dag, i hvert fall, selv om jeg ikke spiste opp alt. Spiste bare det ene knekkebrødet og eggen og yoghurten. Men jeg synes det er så vanskelig å finne liksom middager, lunsj. For liksom frokost og kveldsmat er greit, for da kan jeg bare spise knekkebrød med noe digg på og ta meg en yoghurt, liksom. En god søndagstur. Hilsen gammel. Som er bra treningslysa, blå. I dag er jo egentlig dagen hvor jeg skulle vært ferdig med mine
two weeks. To ukers treningshelvete. Men jeg kjenner at jeg har lyst til å trene noen dager til før jeg publiserer den videoen her og hopper videre på de to neste ukene. De to siste dagene så valgte jo jeg og kjæresten min, eller ja. Jeg gikk jo den ene dagen, som dere vet, og så gjorde jeg også det samme i går. Samme kjæresten min, så gikk vi akkurat samme turen. Og bare satt nede på kaja der skikkelig lenge, og det var drithyggelig. Men jeg skal begynne å bli flinkere til å gå sånne der turer. I dag så er det tid for å følge Chloe Ting igjen. Er jeg klar for det? Egentlig ikke. Og i dag så tror jeg at jeg også skal kjøre oppvarming. Jeg skal se først hvor mange videoer jeg skal følge. Jeg skal følge 3. Og jeg skal gjøre den fat, high intensity et eller annet training. Da trenger jeg ikke å varme opp, tror jeg. Kan varme opp litt, da. For neste og nest siste video. Det var jo bare trene. 10 minute arms and abs workout. Jeg hater å trene armer, men jeg liker å trene abs. Go, go, go! Den gjorde jeg sånn 70% av eller noe. Jeg klarer ikke når jeg liksom gjør den her. Armene mine blir så slitne. Så når jeg får liksom oppgaven hvor jeg skal presse hele kroppen opp på armene mine, det går ikke. Jeg er alt for svak, armene mine. Så vi hopper til siste, shredded abs. Siste nå, kom igjen. Jeg rakk ikke å trene i går, fordi jeg kom hjem fra jobb, så måtte jeg fikse noe med videoen som skulle ut da, under dyna del 2, som dere kanskje har sett. Og så var jeg så ferdig, så jeg lå og slapp av en halvtime, eller jeg spiste litt mat, og så slapp jeg av, og så kom kjæresten min, og så skulle vi stikke til hans familie for å spise. I dag så våkna jeg opp med ekkel mage. Jeg skulle egentlig på møte i dag med Egmont, men måtte avlyse fordi jeg ikke føler meg så bra. Og klokka har blitt 11:45, og jeg har nå laget meg frokost, fordi jeg tror kanskje jeg får i meg i hvert fall halvparten av dette. Det er sånn, gulrøtter frister aldri, men det er jo sunt, så det gjør ingenting at jeg bare slenger det på fatet, og så spiser jeg bare det jeg gidder. Det her spiser jeg alltid til lunsj på jobb. Ta med en sånn her yoghurt. Jeg føler at jeg har vært bra på den treningsfronten. Jeg kunne vært bedre, men det kunne også vært mye verre. Men jeg er i hvert fall veldig flink med maten. Jeg spiser veldig variert, jeg spiser sunn mat. Og så sånn, i overgår så satt jeg og så film med Mathilde, hun jeg bor med, pluss en venninne av henne. To venninner av henne. Og de hadde kjøpt godteri, og jeg og Mathilde, vi bare sånn, vi har trent i dag, så vi spiste ikke godteri, men jeg fikk kjempesøtsug. Så jeg tok en halv kjeks, så spiste jeg litt nøtter. Til film, liksom. Det ble trening. Jeg føler meg mye bedre. Oi. Sånn, ja. Klokka har rukket å bli 4:30. Skal på middag klokka 6. Få varme opp litt først, da.
oppvarmingen på 61%. Og så hopper vi videre. I dag skal jeg gjøre 3 videoer. Den første videoen heter Booty, 10 minutes. Den skal jeg gjøre 2 ganger. Og så siste video som heter Small Waist and Round Butt. Jeg vet jo at hun har fått litt sånn kritikk for disse navnene på videoen hennes. Ja, sånn er det jo med den saken. Let's go! Altså, jeg må finne noe jeg kan ha kneet mitt på, fordi det går ikke. Jeg skjønner ikke hvordan hun får det til. Sett de 2 siste øvelsene, fordi kameraet mitt gikk, eller minnekortet ble fullt. Så nå er den videoen ferdig. Men jeg skal jo kjøre den samme videoen en gang til. Jeg tenker at det er greit. Den går bra. Men jeg tenker at det ikke er noe vits at jeg filmer at jeg gjør alle de samme øvelsene en gang til. Vi ses på i siste video. Sånn. Jeg følte det var mye lettere den gangen her. Jeg kjente at i enkelte posisjoner, som for eksempel den her, den ble veldig tung, men jeg klarte å holde den og holde på andre foten også. Ja, la oss gå for siste video. Den heter Small Waist Round Butt. En sprint på slutten der, og egentlig initiativ. Klokka er straks 4:30, så jeg har brukt cirka en time. Nå skal jeg bare gå og dytte i meg noe brokkoli eller gulrot eller et eller annet sånt, og så skal jeg ta meg en dusj. Gidder jeg ikke mer. Jeg har trent i en time. Jeg ble ikke helt ferdig med alle. Det er bare få ganger jeg liksom tar hele videoen til 100%. Ellers så pleier jeg å stoppe sånn rett etter sånn 80%. Men på de videoene som er 20, da holder jeg ikke utstillingen. Det er så demotiverende å se at det er så mye igjen. Det var i dag. Nå er det jo helg. Jeg har bestemt meg for at jeg skal bestille min favorittpizza. Som er noe sånn 4 oster med en sterk pølse og honning på. Ordentlig fredagspizza. Den er fra en sånn italiensk restaurant rett her borte. Den er dritgod. Så ja, men forhåpentligvis så ses vi i morgen. Jeg har ikke noen helgeplaner at jeg skal ut og drikke og sånn. Jeg drikker jo veldig lite. Så det hjelper jo også på kroppen selvfølgelig.
I dag så det mandag 14. mars. Jeg jobber i barnehagen i morgen og på onsdag, så jeg tenker at dagen i dag blir den siste dagen i del 1. Jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle, for det blir jo en fortsettelse. Sesong 2 det her da, på en måte. Men jeg kommer ikke til å ha tid eller orke å trene i morgen, for jeg skal også sove til kjæresten min, og jeg gidder ikke stå der og trene i hans leilighet og hans... Nei. Men jeg kommer i hvert fall til å avslutte videoen med den her siste treningsøkten. Nå har jeg holdt på da i 13 dager, tror jeg. Trent i 13 dager. Men klokka i hvert fall 2 akkurat nå, og alle kameraene mine er tom for batteri, bortsett fra speilrefleksen, så det best å filme den. Jeg skal gjøre 3 videoer som vanlig. Jeg kommer til å starte opp litt med warm-up-rutin. Som sagt, jeg gjør ikke hele warm-up-rutinen, fordi det er en hel treningsøkt i seg selv. Men det er i hvert fall Hourglass Side Booty, heter den første. Grow Booty Not Legs heter den andre. Og Shredded Abs heter den tredje, siste videoen. Og det står at det til sammen skal ta 35 minutter. It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I got my hands on your body, so tell me what you want me to do. I can be good or be naughty, because there ain't nobody love you irritert. Men jeg skal hoppe i dusjen, og så møtes vi for en liten oppsummering om hvordan det har gått disse 2 ukene. 2-3. Be right back! Ja, hallo mine brødsmuler. I dag så er det jo mandag 14. mars, og jeg begynte å trene 21. februar. Som vil si at det har gått 3 uker. Det har gått 3 uker på et opplegg som skulle ta meg 2 uker. Jeg regnet med at det kom til å skje denne gangen, og det var ikke fordi at jeg var mindre motivert, men fordi at jeg vil si at jeg har blitt flinkere til å prioritere treningen. Jeg kommer fortere i gang nå, føler jeg. Den siste uka har jeg kommet fortere i gang. De fysiske endringene som jeg har merket sånn utseendemessig, er at jeg føler at jeg har fått litt mer sånn... Jeg har ikke en markert mage. Når jeg strammer, så kommer de her 2 litt tydeligere fram. Bitte litt. Den første dagen da jeg begynte å trene, så veide jeg meg, og jeg tok sånn video av meg i undertøy, holdt jeg på å si, for å se en progresjon selv. Ikke noe for å på en måte vise dere, med mindre det er noe dere har lyst til. Psykiske endringer, så har jeg merket at det er lettere. Jeg holder ut øvelsene lenger. I starten så ga jeg meg ganske lett. Altså, det høres så teit ut. Det høres ut som jeg har trent i et år, og jeg snakker om de 6 første månedene. Men det er derfor jeg er så glad i å trene, fordi jeg følte det samme sist gang. At jeg får veldig fort progresjon,
og at jeg omstiller huet veldig kjapt. Og så kan det jo være at jeg er på et psykisk bedre stadie. Det har jo ganske mye å si også. Jeg vil bruke den videoen her til å spørre dere, er det noe dere ønsker at jeg skal gjøre i neste video? Som jeg ikke har gjort i den videoen her, sånn vil dere at jeg skal vise mer hva jeg spiser, vil dere at jeg skal snakke mer rundt treningsøktene, liksom hva gikk bra i dag, hva gikk dårlig i dag, skal jeg bli bedre på, og så videre og så videre. Men ikke glem rabattkoden min Nelly, den er tilgjengelig i en uke, altså til neste fredag igjen. Men jeg vil bare takke Tights.no som har vært samarbeidspartneren min i den videoen her. Treningssettene jeg har trent i er så myke, de BH-ene sitter på plass, men de er så lett å ta på seg, de er så bøyelige, og de sitter så godt rundt puppene, og er desidert de beste treningstøyene jeg noensinne har på kroppen. Men takk for at dere så den videoen her, og så håper jeg at dere har lyst til å følge reisen min videre. Skriv nå i kommentarfeltet hva dere ønsker at jeg skal gjøre en annerledes i neste video, eller om jeg skal fortsette sånn som jeg har gjort. Snakkes vi i neste video. Ha det!